Kysttorsken er en mindre del av fiskeriressursene, men for de yrkesfiskerne som har fisket i fjordene våre, er det viktig at det ikke blir stopp i fisket. Selv så kommer jeg fra en fjordarm innerst i Borgundfjorden på Sunnmøre, der min bestefar drev Borgundfjorden ved siden av å være bonde. Å bli med bestefar ut på Borgundfjorden for å sette og dra garn er et fint barndomsminne, for alle så vi frem til det årlige Borgundfjordfisket skulle starte. Borgundfjorden er i dag tilnærmet fredag. Det er helt urimelig at det er totalt forbudt å fiske her, sa lederen i fylkesfiskerlaget Lars Erik Hopmark på årsmøtet til Møre og Romsdal Fiskerlag i Ålesund torsdag for 2 uker siden. Det er ingen skam å snu, jeg vil ha yrket mitt tilbake, sa Terje Blomvik, en barndomsvenn som har hatt Borgundfjordfiske som levebrød hele sitt voksne liv. Leder i Norges Fiskerlag, Reidar Nilsen, uttalte følgende: «Vi har fredet kysttorsken lenge uten å se resultat. Nå er det på tide å gjøre noe med snylterne. Predatorene som spiser opp yngelen. Før en gjør noe med snylterne, får ikke gytebestanden ungene til å vokse til.» Debatten tok dermed en ny vending. Den fikk satt fokus på manglende forskning på området predatorer og skarv som skarv og sel. Så kan en spørre seg, hva er bærekraftig fiskeri? Litt forenklet innebærer det at dagens fiskeri ikke skal påvirke negativt neste generasjons mulighet til å drive fiske. Men for å oppnå det må en forutsette et velfungerende økosystem på alle nivå. I en situasjon der kunnskap om en ressurs mangler, tilsier bærekraftig forvaltning en føre-var-tilnærming til menneskeskapt påvirkninger på ressursene. Det er fristende å tro at desto mindre kunnskap, desto mer konservativ forvaltning. Årsmøtet i Møre og Romsdal Fiskerlag kunne vise til at de flere ganger har uttalt seg kritisk til forskningsinnsatsen på kysttorsken. Samtidig som de var innom vandringsmønsteret til torsken som en utfordring, hevder de at høsting av tare fører til at fiskeyngelen ikke finner hjemmeplasser, og dermed blir lettere bytte for bl.a. skarv. Årsmøtedeltakerne ønsker å vite hvorfor dette ikke ble tatt hensyn til i gjenoppbyggingsplanen. Det var derfor svært positivt at Fiskarlaget sine talsmenn som tok opp disse utfordringene, fikk støtte fra forskerhold. Jeg er enig i at vi vet for lite om hvordan predatorene som skarv og sel påvirker kysttorskbestanden. Vi vil gjerne diskutere disse tingene, sa havforsker Trond Ottomo fra Havforskningsinstituttet. Det er et paradoks at han like før fra den samme talerstolen sa at dersom gjenoppbyggingsplanen ikke fører til bedring, må vi komme tilbake med stadig hardere reguleringer. Nylig kunne vi lese i Fiskeribladet Fiskeren at etter 18 års totalfreding av torsken i Canada er den aldri kommet tilbake, og at kanadiske forskere som har forsket på problemstilling med sel, mener at det er beitepress og gråsel som kan være årsaken. Hvorfor ble ikke denne problemstillingen tatt hensyn til ved behandling av den siste sjøpattedyrmeldingen? Vil statsråden ta med seg disse viktige signalene og sørge for at prosessen blant kanadiske forskere vil bli fulgt opp av forskermiljøet også i Norge? Jeg registrerte at statsråden sa det var betydelig forskning på kysttorsken, og at det enda mangler mange ubesvarte spørsmål på forskerområdet. Jeg håper inderlig at statsråden med dette tar med seg utfordringene fra årsmøtet til fiskerne i Ålesund, og også ser på det som skjer i Canada. Takk.